Hallo, hallo alle sammen, Captain Mitte her nå, og velkommen tilbake igjen til en ny episode av Assassin's Creed Black Flag. Og yes, vi er klar. Vi skal til Kingston denne gangen, vi skal en tur dit. Ja da, Anakin Way, og vi skal bare sette i gang med en gang. Skal vi se her da, vi skal inn mot Kingston, ja. Jeg var såpass sleip da at jeg tok hurtig reise hit, sånn at jeg slapp å dra så langt. Spart meg litt tid og redigering, som man sier. Jeg tenker at hvis ikke det kommer noe der da. Jeg tenker å si at mens vi er på vei bort dit vi skal, så var jeg litt uheldig når jeg før skulle sette i gang med recording, bare sånn som dere vet det. Jeg klarte å knuse skjermen på, skjermen da, altså det jeg kan se på en måte meg selv. Jeg filmer inn, nå peker jeg på kamera, filmer inn med videokamera. Så om, det ser helt på trynet ut, for å si det sånn, altså hvordan vinkelen er og sånn, for det er litt vanskelig for meg å si akkurat nå. Så blir ikke det tatt med, og jeg skal få det fiksa. Heldigvis har jeg sånn idiotiforsikring, som jeg kaller det. Eller, det er sånn som jeg kaller det, på grunn av at dette var bare helt idiotisk, det jeg klarte å få til. For det skal ikke gå annet. Jeg hadde den opp på dataen min, og så skulle jeg til å ta den opp, og så kom jeg borti ladeledningen, og så klarte jeg å dreie den ned, og så falt den. Ja, ikke så veldig langt ned. Så mye, og så klarte han å bli knust, men i hvert fall, så skal vi ta en sekvens, ny, gjett om jeg er overrasket. Hva er nyheter, Ade? Dette Barjon arbeider for den Royal African Company. Tell him hva du sa meg. Jeg har ikke sett den prinsessen for 8 uker eller mer. Meaning, she may soon be back. Hva annet? Jeg trodde denne buck belonged to the other men who was asking about the princess this morning. So I told him that... What other men? Hottie sailor in plain rags, and a gent with a scar just here. Where have they got to? Staying just round the corner, they said. I grow tired of chasing these fantasies of yours, Edward. As does the crew. Hang in there, man. We're getting close. Okay, han begynner å bli veldig lei av meg, han... andre kaptein skulle nesten til å si. Jeg kan forståelig forstå på grunn av at vi har ikke gjort så veldig mye fremskritt. For å være brutalt ærlig. Skal vi se her. Vi løper over på andre siden. Skal vi se. Så må du komme hit. Kom og vær her, du. Sånn, da har han snudd seg. Der, ja. Supert. Vi må finne folk her nå. Skal vi se. Er området... Oi. Kanskje jeg kan ta frem pistolene om i tilfelle skulle komme ned. Jeg må se. Disse to her er fiender. Da må jeg sørge for å ta dem. Ikke sant? Ja. Ta han, også han. Jeg vet ikke hvem av dem først. Men vi gjør sånn. Og så gjør vi sånn. Sånn, ja. Og så ødelegger vi den der. Supert. Ok. Jeg har gjort litt fremskritt. Vi går opp her, vi. Skal vi se. Er det noen fiender til her? Ah! Der har vi dem vi skulle ha tak i. Ok, vi skal skygge dem. Det blir litt vanskeligere jobb. Skal vi se. Uten å bli ferska. Ok, nå er jeg vel litt nært dem. Har du alertet de menn? Vi er kort på tid. Ja. Det blir to soldater som venter for oss på crossroads. Veldig bra. Hvis du ikke minner meg å spørre, sir. Hva er meningen bakom disse blodsamplene vi har tatt? Torres tells me that blood is required for the observatory to properly function. How do you mean, sir? If one wishes to use the observatory to, say, spy on King George, then one would require a drop of the king's blood to do so. In other words, a small sample of blood gives us access to a man's everyday life. Does Torres mean to spy on me, then? For I've just given him a sample of my blood.
As have I, Captain Hornigold, as will all Templars. It is a measure of insurance. And trust, I reckon. Yes, but fear not. Torres has shipped our samples to a Templar safe house in Rio de Janeiro. We will not be the observatory's first subjects, I assure you. Okay, det er veldig spennende det de sier da nå. Governor, when you hunted pirates in Madagascar, what methods worked best? I believe it was my charisma that persuaded them. Violence and threats should always be a last resort. In Madagascar, I offered those pirates a choice. Take a pardon and return to England penniless but free men, or be hanged by the neck until dead. Just as you did in Nassau. Precisely. A pity Commodore Chamberlain did not live to see my thorough success. It's not like you to gloat, Rogers. We all deserve a moment, don't we? Altså, jeg synes det er veldig spennende det han sier her, dette med observasjons... altså, Tori, altså... Jeg vil bare kalle det Tårn. Jeg vet ikke hvorfor, men... vi bare sier Tårn, for det er bare det jeg tenker på akkurat nå. Som, altså, observatory. Det er riktig ord på engelsk, men ikke oversatt. Det er helt feil. Jeg bare kommer ikke på det norske ordet, selv om jeg kunne ha lest det flere ganger. Og nå kjenner jeg at jeg må nødt til å lyse. Ok. Men i hvert fall at de snakker om dette med blodprøven, og dette, at de kan spionere. Altså, hvordan skal det være mulig? Vi er jo allerede sånn i... ja, nå, jeg husker ikke helt årsall 1600-tallet eller noe sånt, og det er svært usannsynlig og at noen kan spionere på det uten teknologi. Men spesielt den vi har i dag. Jeg kunne forstått det hvis det var nåtid, men ikke denne tida. Og om det er mulig, så er det litt av et supervåpen, hvis vi skal legge det på den måten. Den kan bruke mot... demmer sin nemesis av enemy, altså fiende. Ok, jeg bare fortsatte å følge dem med. Skal vi se hvordan man tenkte seg den. Jeg kunne ha gått og avledet den som er foran dem, men det bare står at jeg skal bare skygge dem. Enn så lenge. Jeg vet ikke hvor helt den vil ha med henne. Eller, den vet sikkert ikke at det kommer uansett. Jeg kan bare stå liksom i nærheten uten noe problem. Skal vi se her da. Den var veldig stille da. Jeg tror den skulle ha mer å snakke om. De har dessverre ikke det. Men det er i hvert fall litt av et vakthold her. Oi! Stand still! Unnskyld meg. Skal vi se. Sånn. Ble plutselig litt mer å gjøre. Sorry for at jeg laget så mye ulyd. Grandmaster, welcome. Buenas noches. What have you learned? The princess was taken by pirates 6 weeks ago, and so far as we know, the sage Roberts was still aboard. Very good. Nei, ble oppdaget. Her, hvordan? Åh. Beklager for hvem som skal få slippe å se at det kommer tilbake en liten skala. Ok. Da er jeg tilbake igjen, og er... Åh, god. Det begynner en å nærme seg. Jeg tror jeg har funnet en kjempebra plass å være. Jeg må bare få han der vekk, før han ødelegger noe. Ja da. Remind me, where in Africa are we looking? Principe, sir. A small island. We've sent two of our best men. Burgess and Cockrum. Privateers with fast ships and firm hearts. Edward Kenway! Imagine my surprise at seeing your jackdaw anchored there. Have you heard all you came to hear? Will you now rescue the sage from our clutching hands? A pox on you, traitor! You sold us downriver. Because I found a better path. The Templars know order, discipline, structure.
but you never could fathom these subtleties. Goodbye, old friend. You were a soldier once, when you fought for something real. Something beyond yourself. Ok, nå jeg trøbbel. Så, ja. Nei, hvorfor jeg skal hjemme? Gud, jeg maler. Skal vi se her. Hvordan var det å skifte våpen igjen da? Gud. Å nei. Der, ja. Der! Sånn. Ok, jeg ligger litt tynt av det. Skal vi se. Der. God. Der, ja. Jeg har snart tatt den nå. God. Der. Nei da. Bare glem det, folkens. Jeg skal klare å ta dere. Sånn. Du må komme vekk til nå. Sånn. Så jeg var siste der. Ok, det er på tide å flykte seg fra området. Kom igjen. Can we? Ja, du kan svømme. Går helt fint. Bedre enn ingenting. Jeg har i hvert fall båten min. Oppdrag fullført. Skal vi se. Ok. Så da blir det vel neste oppdrag da, tipper jeg. Som er der nede. Det vet ikke jeg helt. Det tror jeg kan gjøre neste gang. For jeg tror ting kommer til å begynne å vare litt lenger nå på oppdraget, sant? Så jeg tenkte å gjøre én ting. Ja, der borte er noe som trenger hjelp, ser jeg. Skal vi se, gutta. Jeg trenger hjelp av dere. Kom an. Angrip. Siden dere skal betra flere manner da, vet du. Sånn, da putter du han mindre tall. Sånn. Thanks. Kenway, isn't it? I'm with you. Sånn. Da fikk jeg noen flere på laget mitt. Jeg vil finne en plass der jeg kan oppgradere båten min. Skal vi se. Snakk, ja. Jeg skal kjøpe oppgraderinger. Skal vi se, jeg kan kjøpe den. Jeg må nødt til å nyse, folkens. Beklager deg, folkens. Jeg tror jeg begynner å bli litt småforkjølet. Det er ikke bra. Hva er det jeg mangler da, når jeg ser på dette her nå? Det er såpass, ja. Ja, eneste sida ut mot havet. Ok, da har jeg kommet meg ut i havet. Jeg tenker at jeg må nødt å ta en sivil båt hit eller noe. Hvordan det ble av. Skal vi se. Ja, det forsvant tydeligvis. Jeg må finne noen båter så jeg kan få litt treverk og sånt. Men jeg vet ikke om at jeg vil gå for den engelske. Jeg tror jeg skal gå for... er det en piratbåt der borte? Hva båt er der nå? Aha. Ok, så den går for engelske båter altså. Skal vi se. Jeg tror jeg skal gjøre det samme. Bare komme litt lenger unna. Altså, jeg kjører mot, eller seiler mot, blir vel rektoret, mot der jeg skal ha oppdrag og sånn. Det er et stykke unna. Der har vi en båt som er ødelagt, tydeligvis. Jeg vet ikke hvem som ødelar den.
Det må ha vært noen. Er det den der borte, kanskje? Tror jeg skal gå for denne. Kom her, du, din engelske båt. Du er mitt neste target. Skal vi se. Gjør dere klar, gutta. Gjør dere klar, vi får opp på sida. Og... avfyr nå! Sånn, ja. Kom her. Skal vi gå der da? Ok, jeg har en dårlig følelse på dette. Kom her, skyt. Kom her, skyt. Kom her, skyt. Der, ja. Flott. Ok, jeg må skynde meg både skipet og stikke av, for jeg ser at jeg allerede har fått besøk fra noen der borte. Og det vil ikke vi ha noe av. Sånn. Så vi starter med å boarde. Vi skal drepe fientlig mannskap. Vi skal ta 15 stykk. Vi skal ha fientlige speidere. Så kom her, dere to. De er der oppe. Det er nok jeg tak i. Fangsa det. Der da. Ja, der bommer jeg kraftig. Sånn, ja. Oi, så. Der, ja. Der har vi 5 stykker av 15. Der, ja. Kom igjen nå. Det var noe forferdelig til lite folk, så... Der, ja. Der, ja. Sånn. Ok, så vi må opp her. Hallo der nå. Du prøvde å dytte med det, du. Skal vi se. Der, fikk jeg tak igjen. Bare headshot av. Kanskje. Ja, ja, jeg fikk noe litt forskjellige ting her nå. Jeg får i hvert fall reparere porten min, så det er først og fremst det jeg bør gjøre. Og se at jeg bare venter på meg der nå. Og jeg sier bare nei, jeg er opptatt med andre ting. Så jeg var rocker da. Kom an. Skal vi se. Jeg ser ikke dere, vet du. Skal vi gå der. Ja. Ja, vi boarder det siste skipet der, og så er vi ferdig for i dag. Skal vi se. Der, og så er det bare boarder. Vi skal ta og drepe 10 fientlige mannskap her. Nei, snu kameravinkelen her. Der, ja. Der, ja. Jeg bare kommer over, Kenway. Dere passer dere, gutta. Jeg skal forbi. Sånn, ja. Pirater, vet du. Typisk pirater. Skal vi se. Der. Der, kom han. Der, ja.
Der. Fantastisk. Fantastisk, fantastisk. Yes, men da klarte vi det, folkens. Jeg håper dere likte videoen. Om dere husker å gi videoen en lik. Om dere vil se mer, så husk å abonner på kanalen. Så snakkes vi til neste gang, folkens. Captain Mitha, over ut. Ha det bra.